Så det var litt artige bilder. Ja, her er bilene. Her hadde to sjåfører. Ja, hvem var det da? Alf Fillingen heter ene. Jaha. Og ene heter han Sigvald Eknes. Jeg vet ikke om du kjente han. Ja, jeg vet hvem det var. Ja, ja. De to var sjåfører. Mhm. Ja. Og så var det han Sigvald, han var da litt eldre pensjonist, så da måtte få en annen. Ja. Ja, han heter Ivar Øvretveit. Han var mye bedre sånn om sommeren også, når han hadde ferie og sånn. Ja. Så, Og så har det Setran, han kjenner du nå? Ja. Han kjører i ferien litt. Men da var nå, når han hadde ferie, så kom han, var han da. Så ja. Det var liksom sånn. Han Setran, han... Ja, han ser gitt med henne. Med søstre di. Ja, gjorde han. Ja. Men ja. Kjørte han sånn bil da? Han kjørte en fiskebil da i ferien i stund. Han gjorde det. Sikker på det? Ja. Jeg vet han far kjørte. Ja, han også. Ja, han også. Han kjørte mer fast. Ja, han var noen sømre i alle fall. Ja. Og så han Harald Høyland. Ja, han også. Han var gjennom, ikke sant? Ja. Jeg husker jeg var med en gang. Åja. Da kjørte han den der gamle eldste bilen. Ja vel, ja. Vet du hva jeg fikk tak i disse bilene? De var nye. Disse her var ganske nye. Men her var en som var noe... Nei, det var en som var så gammel og... Er ikke han her, han? Jeg vet ikke. Han var noe mange år. Jaha. Åja, ja. En til deg der. Mhm. Men disse var nye etter i stund. Ja, den er også. Ja, der er det den gamle vi hadde, han som står der. Jaha. Han er der, er noe mer som den. Men der er en gammel som jeg hadde helt å... Helt til å begynne med? Ja. Ja. Her er garasjen, en står nå der, en står nå utover. Ja. Ja. Men var det mange folk i arbeid? Ja, det var noe, de karrene som bytte litt, og, men til begynner med var jeg og han alene om dagene, men så måtte vi ha folk. Ja. Og hjelpte til med å steke kake, eller fiskepudding og flekke fisk, da gjorde jeg som med jeg mest, altså. Ja, vel. Ja. Jeg og han, sine det. Ja. Men hva fikk du fisken ifra da? Da kom en brønnbåt ifra byen, som kom til Eikon kajen klokka var 6 om morgenen igjen. Så da måtte vi ned og hente fisken der, og hjemme til å begynne. Så da var det mye skuførende som kjørte ned på kajen da, og hente fisken opp med oss, og så kjørte de ruta da. Ja. Hva var disse rutene gikk henne? Ja, de fra Leknes, helt ut fra Leknes, og så var det til Myking. Jaha. Og så var det innover til Hjelmås og det der altså. Leknes og Myking. Ja. Hjelmås. Ja. Og så nordover til Tveite og Fammestad og... Ja. Fammestad, ja. Gikk rundt der og mye sånn. Var det til Seim også? Ja, det var vel litt der også, ja. Ja, ja. Det var vel en liten mye ute til sånn. Ja, og inn gjennom fjorden da, til Eknes og... Det var helst ute igjennom. Helst ute igjennom. Det var ikke så mye, ja. Akkurat, ja. Så... Men det var to biler som får ut hver dag, ja? To biler hver dag, ja. Ja. Alle dager i vek også? Ja. Ikke lørdag, selvfølgelig. Ja. Nei. Og når de sjåførene kom, da... De kom om morgenen og løste inn på bilerne. Ja, akkurat, så da var... Kvart en bil, sånn. Og ja. Så kjørte de ut, og så kom de hjem, og... Ordnet bilerne opp at ja. Neste dag, eller tok ut, altså. Ikke de skulle kjøre på neste dag og forsyne og sånn. Ja. Så, ja. Men hva var det jeg hadde inne i bilerne? Det var til fisk.